Nei, ikke. Faen. Filme? Ja. Det er jævlig dritt. Det er med kåler nå, ikke sant? Du tenker bare at det står RECD. Ja. Skal gjøre det her proff, da. Skal han slå ut? Da gjør jeg meg klar, ikke sant? Å, faen er det han skal. Så alle kan høre fra den siden sin. Å, ja, ok. Det er det laget jeg spiller andre divisjoner. Er det vanskelig å følge med hele tiden, eller? Hæ? Er det vanskelig å følge med hele tiden? Ja, bra. Kanskje litt. Vil du komme? Ja. Felix, du kan gå bort her. Jeg kan filme. Skal du filme? Ja.
Thank you.
Längre ner, Nicke!
Kule! Thank you.
ball! Thank you.
Oh, no!